Denne uken I Kompani Lauritsen skal deltakerne prøve å leve ut I naturen med svært begrensede midler, og for en av deltakerne så blir det veldig tøft, og hun vurderer å trekke seg. Se på det her. Jeg kjenner at det begynner å bli tungt. Vi har jo da ikke etet på veldig, veldig mange timer, siden frokost klokka 7. Og nå begynner det å bli kveld, og jeg kjenner at energien begynner å synke. Skjøt meg. Jeg så på felgen et aspeløv ut av en annen verden. Så jeg har bare ikke lyst mer I det hele tatt. Og den følelsen, skikkelig, skikkelig vond. Skal vi gå rett ned her og ta en prat? Jeg blir litt trist, jeg. Jo, jeg også. Jeg bare vet ikke om jeg har mer å gå på. Du har mer å gå på. Ja, men jeg bare føler at jeg har tøyd denne strikken her langt. Ja, det stor forskjell på å gi seg nå og på å stå på en berettseremoni og få den oransje berett. Motet helt vekke. Ja. Da vi med andre ord på det stedet nå, I hele den lange perioden du har vært der, hvor du I ferd med å lære mest. Griner du? Nei, nei, nei. Det var bare den musikken og se tonen sånn. Det var helt jævlig. Jeg får legge meg I skjermene, så to lagkammeratene mine prøver litt. Ja, ja, ja. Hvordan det å se det her? Oh, nei, jeg har egentlig grua meg litt til å se det, fordi at jeg visste at jeg kunne bli liksom følsom av å se på det, fordi ja. Det var liksom... Det jo noe av det heftigere jeg har opplevd sånn, altså kjenne på kroppen at man så ferdig ja. Akkurat der, så elsker jeg og hater jeg han kapteinen så, ja. Fordi jeg jo glad for at han pusher meg liksom, men så hater jeg han for at han gjør det også, for ja. Jeg har egentlig bare lyst til hjem. Men hva var egentlig hovedgrunnen til at du bare ville jeg skjønner, det åpenbart at du sliten Når vinnerinstinktet begynner å bli vekke når det ikke lenger betyr noe å vinne Kanskje liksom jeg har gjort mitt, kanskje jeg forsynt da. Kanskje jeg happy. Og det tror jeg egentlig at jeg var der. Men så jobber jeg litt til.